Teman-teman, kembali bersama saya Puja, dan hari kita bakal lanjutin game Battlefield yang kelima, teman. Dan kemarin kita itu sudah terjebur, karakter utama kita kejebur seperti yang di gambar ini, dan kita lanjutkan perjalanan kita, guys. Oke, kemarin dia itu kejebur lalu kedinginan dan pingsan, kalau nggak salah, hampir pingsan, guys. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Det er jo kanskje det ikke takk. Padahal kita ada rumah. Vakna opp! Solveig, vakna opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der.
Village. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Kita boleh hancurin semua. Mana kok enggak mau deh. Ih. Teh. Berjalan di salju. De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebil går herfra. Denne kommer jeg til å trenge. Anjir. Astaga, enggak tahu gua, cuy. Keledakinnya cuy. Gembus.
Lumayan ya, ngetot. Uko, tu ya. Oh, udah, untung aja. Kita ngulangin lagi, mantap ya kita. Ini aja cuy, gue cuy. Kalau pencet cuy. Det må være kajen som ble nevnt i planen. Dia. Hadi
bazooka. Dude, I'm gonna put a detail on that. Duduk, kebakar gua. Mer ammunition. Juga senjatanya. Det var siste.
salah. Motor. Nå under bakken. Den luken passer ikke inn. Destroy. Det her, jeg må ødelegge alt. Mer tungtvann som på vei til bunkersen. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen. Thank you.
Apa ini? Ini apa? Keren juga. Alle skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Senjata.
Jawohl! Oke guys, mungkin segini dulu untuk gameplay kali ini. Kita lanjut di part berikut ya guys ya. Bye bye.